Her skal vi se på et enkelt forsøk som viser seriekobling av batteriet. Først har vi en batteriholder, sånn. Og så tar vi en batteriholder til. Og de to står da ved siden av hverandre her. For å koble de to sammen, så kan man bruke en toerledning, sånn som det her. Og så kan vi sette en vanlig bryter inn her. Sånn. Også en lyspæreholder. Her er den på 2,5 volt. Det første jeg skal gjøre nå, det er å bare koble til en batterikrets. Så da må jeg koble meg rett over her, sånn at ikke den batterikretsen her borte får lov å være med. Og det betyr at jeg må løfte meg litt opp der borte. Og det gjør man vanligvis med en ener. Men i dette tilfellet skal jeg bare bruke en toer. Og så, for å komme over da, så bruker jeg en firer. Sånn. Hvis jeg nå skrur på, så fikk jeg ikke noe. Ja, man må jo følge med. Det må jo kobles her også. Sånn. Da ser vi ganske sterkt lys her. Så hvis vi skal da seriekoble der batterien og få lyspæra inn, så må jeg lage en forbindelse over her. Det kan jeg gjøre sånn. Så nå skrur på. Så får jeg et veldig sterkt lys. Helt intenst. Du kan fortsette sånn med å koble til flere batterier i serie og få enda sterkere lys. Men det skal jeg ikke gjøre. Så når man kobler batterier i serie, så får man høyere spenning i kretsen. Og det fører til mer lys. Det blir altså mer kraft, kan jeg si. Sånn at lyspæra lyser mer.